Da har jeg den glede å ønske hjertelig velkommen igjen til faglig frokost. Og nå vi altså samlet I universitetsbiblioteket I det berømte rommet Linken. Her sto Eli Tronsmo og introduserte Lisbeth Brevik på den siste faglige frokosten vi hadde før koronapandemien var et faktum. Og det skjedde for faktisk 20 måneder siden. Så lang tid har det gått. Siden vi altså hadde siste faglig frokost her I dette rommet. Vi utrolig glad for å se så mange samlet her I dag. Det en annen måte å være sammen på enn Zoom og Teams-møter. Det har vi vel alle sammen erfart. Og så håper vi at vi kan klare å få gjenskapt det vi opplevde som en god ramme rundt faglige samtaler knyttet til skoleutvikling og finne et rom for det, nemlig Linken, på Universitetsbiblioteket på fredager dette året. Dette den første av 5 frokoster. Og I år har vi ønske om å gjøre det på en litt spesiell måte. Vi fortsetter med webinarene, fordi vi har fått mye tilbakemelding på at webinarene når ganske langt ut. De enklere å tilpasse en hektisk hverdag. Og de finner sted klokken 14.30 på mandager. Da det en god del lærere som ferdig med skoledagen sin, en del skoleledere som har tid. Og så gjør vi opptak av de slik at de ligger klar som ressurs tirsdag formiddag, og kan da altså brukes for eksempel I fellestiden, som mange skoler praktiserer på tirsdag eller onsdag. Men I tillegg til å ha webinarene, som altså blir en ressurs på vår YouTube-kanal fra med tirsdag, så kommer faglig frokost som et arrangement, fysisk arrangement på Blindern, og for første gang streamet også på Zoom. Og jeg ser at vi har med oss også en god del personer på Zoom som følger da det jeg sier og det dere ser her fra dette rommet. Men vi ønsker å være I dette rommet, og vi håper at folk møter opp, selv om det altså et tilbud på Zoom. Når denne faglige frokosten da også blir streamet ut, så gjør vi opptak av den, slik at faglig frokost og det dere med på nå, vil det være opptak av, og da skal jeg si som rett at de som på en måte deltagere og med I paneldebatt og har innlegg, de vet om at de både da I det fysiske rommet og da ut på nett. Mens dere som I salen må da vite om at dersom dere ønsker å stille et spørsmål, og vi har sånne håndholdte mikrofoner vi går ut med, så vil deres stemme, men ikke ansikt, komme med på både streamingen og opptaket vi legger ut etterpå. Slik den beskjeden, og nå den gitt. Ideen I år altså å ha denne pluss 4 uker til, med webinar på mandag og faglig frokost på fredag. Og I hver av disse ukene så skal vi forsøke å sette fokus på et spesifikt tema. Denne uken har det vært rett og slett hvordan skoler organiserer sin utviklingstid for å få gjennomført LK20. Det kan høres ut som et ganske smalt tema, men vi tror det ekstremt viktig I det som nå begynner å bli en normal skolehverdag igjen, I grunnopplæringen, og vi tror at en bedre organisering mange steder av det som felles utviklingstid kan føre til godt arbeid med LK20. Vi fortsetter det tema I november, da har vi webinar 22. november, og så har vi faglig frokost 26. november. Våren 2022 har vi fiks utfordret fakultetene til å bidra med en faglig frokost, og da lager de innhold I samarbeid med FIX. Vi regner med at det UV-fakultetet som først ute I februar, deretter det HV-fakultetet I mars, og så det Matnatt I april. Og dator og innhold for disse webinarene, det finner dere på våre nettsider. På vår nettside så har vi også noe som heter kunnskapsbase, og vi bygger sakte men sikkert opp den kunnskapsbasen, fordi vi tror det kan være en viktig ressurs for alle som jobber med skoleutvikling. Og det betyr at vi ser og kjenner på de tematikkene som dere opplever I skolen,
Og så prøver vi å se hvordan det kan forankres I forskningen, og så legger vi inn de ulike ressursene vi lager I webinarer og faglige frokoster, og knytter det til teksten vi skriver. Vi håper at det kan være en inngang til å jobbe med skoleutvikling I hver enkelt skole. Men nå til dagens program. Vi veldig glad for å ha bidragsytere både fra Universitetet I Oslo og fra Oslo Met I dag. Og I tillegg så har vi med Siv Paus Brovold, som lektor ved Frogn videregående skole. Vi hadde også på programmet Katrine Sandsmark, men hun måtte rett og slett legge inn håndkle, fordi at hun har blitt så forferdelig forkjølet, og hadde da ikke lyst til å være her blant oss fysisk. Men de som interessert I hennes innlegg, så vil dere finne det på vårt opptak fra YouTube. Så vi stiller altså med et tospann fra Universitetet I Oslo og Institutt for lærerutdanning og skoleforskning. Det Ruth Jensen og Ann-Elisabeth Gunnelsen. De skal få lov å ha hovedinnlegget her først. Deretter så kommer Siv Paus Brovold med sin historie om hvordan på en måte utviklingstiden og sammensetningen og organiseringen har vært på hennes skole over ganske lang tid, og hvordan hun har opplevd å være en del av det. Og så dreier vi fokus mot de kunnskapskildene som lærere har I sitt arbeid med å drive skoleutvikling og drive utvikling av undervisning. Og da gir vi ordet til Sølvi Mausetagen, som kommer fra Oslo Met. Når disse tre innleggene over, så tar vi en liten benstrekk. Det lov å forsyne seg med litt kaffe og et rundstykke til, hvis det skulle være behov. Og så har vi altså som en avslutning på dagens faglige frokost, en panelsamtale som finner sted her, så det ganske tydelig å se. Og da kommer vi til å gjøre en liten lysjustering. Helt til slutt så skal jeg bare si at vi I FIX, vi består jo nå av 15 såkalte frikjøpte lærere og skoleledere. Og I tillegg så vi altså 6 personer her på universitetet, og noen av oss har på oss disse fine t-skjortene. Men dere kjenner sikkert også navn og ansikt på mange av oss allerede. Og med det så har jeg tenkt å gi ordet først da til Ruth Jensen og Ann-Elisabeth Gunnelsen, slik at de kan bidra med det de har forberedt. Takk for innledningen, Øystein, og takk for invitasjonen og for muligheten til å snakke om det som opptar oss I både undervisning og forskning egentlig. Ruth Jensen og jeg, vi begge to førsteamanuenser på Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, og vi sier at vi førsteamanuenser I utdanningsledelse. Så vi underviser og foreleser både på rektorutdanninga og på masterprogrammet I utdanningsledelse. Vi har begge to erfaring fra jobbing I skolen og jobbing kommunalt med, som kommunale veiledere av utviklingsarbeid, men det begynner å bli noen år siden. Så det å kunne møte folk fra praksisfeltet og komme I dialog med hva vi har av funn I forskning, det vi glad for. Lyden grei? En litt sånn, det jeg tenkte jeg skulle bare justere. Jeg hører litt feedback, som de sier, disse som spiller I band. Hører feedback? Må ha bedre lyd I monitor. Ja. Så da tenker jeg, hører dere meg nå? Eller hørte så lavt ut? Nå følte jeg at jeg måtte bruke klasseromstemmen. Nå skal jeg snakke. En, to. Ja. Takk. Denne tematikken som Øystein innledde med, hvordan, og som du sa Øystein, hvordan skoler organiserer for realiseringen av fagfornyelsen, veldig interessant, og selve spørsmålstillingen har jo Ruth og jeg diskutert en god del. For da tematikken I dag hvordan skoler gjør det, eller hvordan kan skoler gjøre det, eller hvordan de må, bør eller skal gjøre det? Og det det vi som forskere opptatt av, kanskje ikke nødvendigvis finne svar på, men bidra til refleksjon omkring hvordan det kan løses på
den enkelte skole landet over. Skal vi se. Vi har fire lysbilder, Ruth og jeg. Jeg skal snakke på to lysbilder, og Ruth skal snakke på to, og vi tenker at det skal kunne holde for i dag. Vi ser, jeg tok meg egentlig med meg. Jeg skal innlede med å trekke frem noen funn fra en studie som Ruth og jeg sammen er med på, så hvor vi forsker på EVA 2020, evalueringen av fagfornyelsen. I denne ene arbeidspakka der, så forsker vi på hvordan skoler og kommuner har forberedt, og hvordan de jobber med fagfornyelsen i det daglige. Så vi er inne i denne forskningen akkurat nå. Men vi har publisert en rapport, og jeg skal si noe om de funnene der, og bygge videre på det Ruth skal snakke om, som kanskje er noe, kan gi noen tips til hvordan dere kan tenke at det kan jobbes med denne realiseringen. Men disse tre bildene, vi har jo spurt da hvilke strategier har skoleledere og skoleeierrepresentanter for forberedelse og gjennomføring av fagfornyelsen. Og jeg har trekt fram tre funn knyttet til det med strategiarbeid, og er nødt til, tenker jeg da, å minne om dette som er introdusert til som politisk intensjon, det er at det er nødvendig å utarbeide helhetlige strategier, men disse strategiene må tilpasses kommunenes og skolenes ulike kontekster og bygge videre på skolenes nåværende rutiner, eller de rutiner som fungerer godt i dag. Og vi har vært ute på skoler og i kommuner over hele landet og ser at i stor grad så bygges det på de samme rutinene. Så vi ser både en type bestående praksis med litt fornyet innhold. Og strategiene, de bør bidra til at de som skal gjennomføre reformen har tilstrekkelig informasjon om det nye læreplanverket. Og det vi har sett er at disse kompetansepakkene har blitt tatt i bruk i stor grad, og at overordnet del, dette strategiarbeidet i forkant, har bidratt til at overordnet del har fått stor oppslutning. Så det er det første på strategiarbeidet. Det vi fant i lys av dette vi så etter på strategier, var at skoleledere og skoleeiere sier at det er behov for tilstrekkelig tid i dette omstillingsarbeidet, og også behov for å bruke tid på å se hva er det som handler om omstilling, og hva er det som handler om å beholde det bestående. Det er i alle våre funn en erkjennelse av at det er strekk i laget, og da er det strekk i lag både mellom skoler i en kommune og blant lærere i en skole. Og når vi har forsket på skoler og kommuner over hele landet, så har vi vært ute i de små landsens kommunene og i de store bykommunene som har store sammenslåtte videregående skoler. Vi ser også at kommunesammenslåingen og regionsreformen har hatt betydning for dette arbeidet. Så det Ruth og jeg snakket om er at Skole-Norge er veldig forskjellig. Vi kan nesten kalle det forskjellig Norge. Og da sier det seg nesten litt selv at vi er nødt til å finne løsninger som er forskjellige, men som ender opp med at vi fyller fagfornyelsens intensjon allikevel. Og dette med behov for tilstrekkelig tid, og også dette begrepet som ble brukt, vi må skjerme lærerne. Skolelederne har som strategi å skjerme lærerne og sørge for at de ikke mister motet. Dette fikk vi funn på i flere sammenhenger. Og funnene viser at skolelederne aksepterer at lærerne jobber i ulikt tempo, og at de jobber ulikt. At lærere har ulike fag og ulik faginteresse, og at det må tas hensyn til det i dette arbeidet. Så er jeg allerede på mitt andre lysbilde, og kanskje til og med har brukt tida. Da er vi over på noe av denne teoretiske forankringen, de teoriene vi bruker for å forstå de funnene vi har. Og vi har funn som har vært tydelige på spenninger mellom for eksempel fagintegrasjon, altså tverrfaglighet. I hvor stor vekt legges det på samtaler og meningsforhandling om hva er det vi mener med tverrfaglighet? Hvordan ser vi at ledelsen tar forhandlingsrommet
og sier sånn mener jeg at det skal være hos oss. Og det å tenke organisering, møter, vi ser at mye av møtene de samme. Noen har introdusert flere møter, og noen har til og med nye nyansettelser i en kommune for å jobbe med dette, men vi ser at innholdet i møtene må også at ute i skolene så er det behov for en oppmerksomhet på denne meningsforhandlingen i profesjonsfellesskapet. Og her kommer også ledelse inn og med rett og slett ikke bare hva skal vi gjøre og hvordan skal vi gjøre det, men hvorfor mener jeg som skoleleder, eller hvorfor mener jeg som lærer på denne skolen at vi bør gjøre det sånn her hos oss for å fylle fagfornyelsesintensjonen. Så som Stephen Ball skriver at, og som jeg litt opptatt av da, dette med mikropolitisk praksis i skolen, dette med forhandlinger, at det handler om makt og påvirkning. Det handler om hvilke møtestrukturer er det vi snakker om, hvordan vi skal forstå dette, fra ledermøte på kommunenivå, som Ruth skal snakke om, til vi kommer til ledergruppa på skolenivå, til de enkelte lederne kommer ut til sine fagseksjoner, så forandres noe av språket seg. Makten vil forskyves når en avdelingsleder for fagseksjonen i engelsk kommer ut og snakker om at vi må tenke tverrfaglig og jobbe mer med realfagseksjonen. Så her kommer egeninteresse, makt og påvirkning inn, og det viktig å ta med seg når det skal tenkes på organisering for realisering av fagfornyelsen. Så jeg vil avslutte da med at det praksisene, snakkingen og forhandlingene som foregår på mikronivå, som vil ha betydning også for det som Ruth kommer inn på nå. Ja, i vår forskning så ser vi at det foregår altså arbeid med fagfornyelse på veldig mange arenaer. Og som dere ser her, så er det, det kan være hvis vi tenker at dette er skolen, det er hele personalet, det er tett innpå elevene, det er på team, og det er hos skoleeier så er det en rekke aktiviteter, nettverk, og strukturer av, fullt av teamarbeid på tvers av fag og innenfor fag og så videre. Og det er også eksterne tilbydere her, enten fra UH eller andre tilbydere. Dette er jo ganske, kan virke ganske komplekst, og både arenaene, noen arenaer er en sånn gjentagelse av det man har gjort før, man bruker eksisterende arenaer, har vi funnet ut, men det er også en del tilfeller av at man utvikler videre arenaene, for eksempel plangruppestrukturen, så er det ganske vanlig ute på skolen at man har en plangruppe som jobber med utviklingsarbeid, så rektor har tett inn til seg, fra å flytte den tenkningen opp på skoleeiernivå og lage hos skoleeier. Vi har sett også eksempler på at skoleeiere har plangrupper. Det store spørsmålet når dette blir ganske mange steder hvor man jobber, mange arenaer hvor man jobber med fagfornyelsen, så blir jo et spørsmål man kan stille seg da, er det noen relasjoner mellom disse arenaene? Særlig når man begynner å tenke organisering. Og vi fant ut at det var begrenset med strategiske dokumenter knyttet til fagfornyelsen. Så det betyr at dette kan leve sitt eget liv, og dette blir en lederoppgave å tenke og designe for hvordan skal dette læringsarbeidet i profesjonsfellesskap, så man kan tenke seg ikke bare innenfor skolestruktur, men det går faktisk på tvers av skoler, og det strekker seg utover også med andre tilbydere inne. Så her er det noen piler, og noen ganger når jeg spør studenten om å tegne skolens læringssystem innenfor for eksempel veiledningspraksis, så noen tegner med en gang, vet akkurat hvordan dette henger sammen, hvor forbindelseslinjen er, og hva man gjør for å løfte det som foregår på teamnivå opp til organisasjonsnivå. Mens andre så er det mange løse, altså det er ikke nødvendig forbindelse her, eller ikke gjennomtenkt. Og når det her tenker det er noen potensialer for, som leder og skoleeier og skoleleder, og på lavere nivå også, avdelingsleder, tenke hvordan henger dette sammen. Hva er ikke bare strukturen, men hva skal foregå på de ulike arenaene, og hvordan skal man løfte det som skjer på en arena over til en annen, og det er ganske vanskelig. Det vet vi når vi sender lærere på kurs. Hvordan skal man få dette, glede av dette blant flere? Så har vi et prosjekt hvor vi forsker jo i EVA 2020 på skolenivå og skoleeiernivå, men vi har et annet prosjekt som vi kaller for Change Lead, hvor vi rett og slett prøver ut. Det er en annen design, kvalitativt design, hvor vi går inn på tre
videregående skoler. Og vi prøver ut noe som har blitt brukt i veldig mange fagfelt, men ikke nødvendigvis så mye skole og ikke så mye i Norge. I videregående skoler, hvor det er mange avdelinger, og hvor det fort blir skoler i skolen, så er det ekstra krevende å jobbe med reformarbeid. Det er vår antakelse. Så vi har valgt oss derfor videregående skole. Vi jobber med lederteamene, og prosjektet er et innovasjonsprosjekt med midler fra NFR, Forskningsrådet. Og da er det forventning til at vi skal ha en innovasjonsdel, men vi har også en forskningsdel. Og innovasjonsdelen, da jobber vi i team, og her sitter noen personer, det er lederteamene, og vi er forskere til stede. Og så jobber vi systematisk i løpet av 6-8 workshopper, vi kaller det verksteder, hvor vi undersøker prosessen som pågår, ledelse av fagfornyelsen, ved hjelp av, og vi bruker aktivitetstrekanten blant annet for å undersøke selve aktiviteten knyttet til fagfornyelsen, og vi følger med på spenninger som oppstår, om hvilke verktøy man skal bruke i dette arbeidet, og så videre. Og vi trekker også inn andre modeller fra organisasjonslitteraturen. Vi stiller mye spørsmål, fordi som forsker så er vi i denne sammenheng, så intervenerer vi. Så vi har en annen forskerrolle enn i det andre prosjektet. Vi spør mye før og nå og etter spørsmål for å få fram hvorfor de har endret på ting, og hva som da kan skje. Så er det noe som, dette ligner på andre sånne utviklingsmodeller, men kanskje der det skiller mest, er det bruken av speildata. Vi observerer ut i praksis, og de henter også inn statistikk selv. Det kan være intervjudata om arbeid i fagfornyelsen, utfordringsnivå og så videre, kanskje elevstemmene. Så legger vi på bordet i en mer systematisert form, og stiller spørsmål om så ordet. Hva er det som skjer her? Så det er en systematisk måte å jobbe på, og vi har ikke funnet forholdet enda. Her ser dere videoer. Vi tar videoopptak av de workshopene som er på sånn 2-3 timer, og de gjenstand for forskning. Så før neste workshop så har vi sett på at analyseverksted i forskerteamet, sett på videoene, og finner steder hvor vi vil stille spørsmål. Det er først og fremst spørsmål til so what. Og de samler også ganske mye selv. Så dette er altså endringsverksted, og vi bruker lang tid på såkalt historisk empirisk analyse. Hvordan har de jobbet med forrige reform? Hvordan har de jobbet tidligere med utviklingsarbeid? For å få opp til surface, og vi kommer veldig tett på prosessene, og vi er også ute i skolen og får et innblikk, får en liten følelse der med hvordan ser det ut på en plandag, hvordan ser det ut på avdelingsnivå når de jobber med det. Ja, jeg tror det var det. Tusen takk for det. Og tusen takk for bidraget fra salen. Det er ikke det samme å få disse digitale hendene på Zoom, så man faktisk hører en applaus i et rom. Vi skal fortsette programmet vårt, og vi har forsøkt å få en liten bit også av Katrine Sandsmark som en slags oppspark til det Siv skal si om et lite øyeblikk. Nå skal jeg da se om alt fungerer sånn som det skal, og om vi kan klare å få litt grann av det det Katrine Sandsmark sa på mandag, og da regner jeg med at vi skal fra starten av denne her. Vi ser om alt er med oss her. Lyden er ikke med oss. Men vi har heldigvis teksting, så jeg kjører rett og slett dette lille kuttet som er kjempekort. Ja. Nei, bunnen tytt. Men nå, følg godt tekstingen. Så lenge denne... her går alarmen nå, vet du. Så lenge denne
tiden timeplanen lagt, så fungerer det. Det altså hovedbudskapet til Katrine Sandsmark, og som jeg sa innledningsvis, for den som ønsker å høre hele den historien, så kan de altså gå til webinaret, som da ligger på vår YouTube-kanal. Nå skal jeg gå til Siv Paus Brovold, og så ber jeg deg om å komme fram, og så skal du rett og slett få lov å fortelle din historie fra skolen du jobber på, Frogn videregående skole. Da skal vi passe på at du står ganske sånn rett foran mikrofonen, for det ganske sånn følsomt med disse mikrofonene. Da gir jeg ordet til deg. Står sånn, så får vi også litt lys på deg. Ja. Tusen takk. Veldig spennende å få lov å være her. Så jeg jobber da blant annet som lektor i realfag på Frogn videregående skole. Og der har jeg jobbet helt siden oppstarten, som var i 2006. Så jeg tenkte å ta dere med på litt historikk, hvordan vi har utviklet vårt lærersamarbeid da. Der, tenker jeg. Så allerede før starten i 2006, så var det klart at Frogn videregående skole skulle satse på fagdagsorganisering og fagteam. Og det var etter inspirasjon av Stovner-modellen, for vår første rektor kom da fra Stovner som assisterende rektor der. Og de første årene så fungerte skolen som en baseskole, og timeplanen parallella fagene, sånn at det da skulle bli enkelt for lærerne å samarbeide tett, både i forberedelser, men også i selve undervisningen. Og det var sånn at ledelsen, de deltok ikke i lærernes fagteam, det la de seg ikke opp i, men de ga oss da full tillit til å selv avgjøre når og hvor teammøtene skulle foregå. Så de bare hadde en klar forventning om at det ville skje. Og en lærer hadde da typisk 4 fagteam, så 4 timers fagsamarbeid per uke. Og alle fagteamene hadde såkalt flat struktur, og vi samarbeidet da om planlegging og gjennomføring, og også evaluering av opplæring. Og parallelleggingen av fag, det ga oss da flere muligheter for å differensiere undervisningen. Så vi utviklet en veldig sterk delingskultur da på skolen. Og for å skape en samarbeidsarena mellom lærere i samme klasse, så hadde vi det vi kalte for klasselærerråd, og det ble holdt da en gang i terminen. Og der var det en representant fra ledelsen og rådgiver som ledet disse møtene. Og der var det da særlig enkeltelever, men også klassemiljøet da, som ble diskutert. I 2016, så jeg hopper 10 år her, da ble fagdagsorganiseringen tatt opp til diskusjon, og det henger sammen med innføringen av fraværsgrensa. Vi oppdaget at organiseringen var veldig sårbar, for allerede etter en dags fravær, så utløser det 5% fravær i hvert av fagene. Og det vil si at elevene vil miste en hel ukes undervisning da, hvis de var borte en dag. De følgende årene så forsøkte vi derfor å endre. Vi fravek fagdagen som prinsipp, og kjørte i stedet en sånn 2+3 timers variant, som er ganske vanlig mange steder. En ulempe var jo da at vi ikke klarte å parallellegge undervisningen på timeplanen, og resultatet av det ble at fagtimene ikke lenger sto like sterkt. Samtidig som vi gjorde dette, så gjorde vi også forsøk med å innføre klasseteam.
Og det prøvde vi først da som en pilot på påbyggingsklassen vår. Og disse klasseteamene, de fikk en litt annen struktur, og de ble også avholdt ukentlig, men de hadde støtte av en leder i hvert møte. Innholdet i disse klasseteamene dreide seg mest om arbeid med klassemiljø og diskusjon av enkeltelever, fraværsoppfølging, men vi hadde også mulighet der til å planlegge for felles strategier og utviklingsarbeid. I og med at leder var til stede, så var det veldig kort vei for informasjonskommunikasjon da, mellom lederleddet og lærerleddet. Som forberedelse til fagfornyelsen og overordnet del, så piloterte vi klasseteam også på studiespesialiserende på VG1 i 2018. Og vi var særlig da opptatt av samarbeid og tverrfaglig undervisning, og planla for 6 tverrfaglige prosjekter gjennom året. Og det er jo mer utfordrende å organisere for klasseteam på studiespesialiserende, hvis vi sammenligner med yrkesfag og påbyggingsklasser. Og det er jo fordi at det er så veldig mange flere lærere involvert i klassene, og at timeplanen da tradisjonelt bygges opp på en måte som gjør at for eksempel norsklærer underviser når naturfagslærer har mulighet til å ha møte, og motsatt. Så for å få til det, så ble lærerne håndplukka til denne piloten, og timeplanen ble skreddersydd for disse. Og det sikra da blant annet felles tid til teammøter. Lærerne de bytta dermed ut fagteam med klasseteam. Men den der flate strukturen på møtene, den fortsatte. Tiden den ble brukt til planlegging, gjennomføring og evaluering av primært det tverrfaglige arbeidet, men selvfølgelig klassemiljø og enkeltelever og oppfølging der ble også diskutert. Og det var ikke sånn at ledelsen deltok fast i disse møtene. Og da har vi kommet fram til dette året her. Denne høsten så utvider vi klasseteam-ideen ytterligere og har innført ukentlig alternerende fagteam og klasseteammøter. Så det er annenhver uke. Organiseringen er innført på alle linjer og trinn, og alle teammøter er timeplanfesta av ledelsen. Det er fordi ledelsen ønsker å ha mulighet for å delta i teammøtene. Men dette er ikke på fast basis, så hittil i høst så har vi kun hatt leder på møtene våre én gang. Klasseteamene de gjennomføres også med flat struktur. Det er opp til teamene selv å eventuelt avtale om man skal ha en rullerende møteleder. Og det har vi gjort i de fleste sammenhenger her. Klasseteamene samarbeider om klassemiljø, ivaretakelse av enkeltelever, planlegging, gjennomføring og evaluering av disse tverrfaglige prosjektene. Nytt av året er innføring av noe som vi kaller for utvidede fagteam. For eksempel så møter faglærere i matematikk, og i matematikkens 2 moduler, vi har jo både R og S, de møter i det samme teamet. Det har vi ikke gjort tidligere. Da har fagteamene vært der det bare S-lærerne og R-lærerne har vært sitt team. Og dette er et grep da, som er gjort for å øke utviklingsfokuset i fagteamene og dempe driftsoppgaver og organisering. Og både lærere og ledelse har i evalueringer opp igjennom tiden reflektert over at driftsoppgavene for lett får dominere da, i teammøtene, og at det går på bekostning av utviklingsarbeid. Tusen takk for det, Siv, og ikke minst tusen takk for å vise oss en sånn helt tidslinje. Små justeringer underveis og hva det fører til. Og nå er det sikkert noen av dere som brenner inn med litt sånn spørsmål, og dette skulle jeg stilt til Siv og sånne ting. Og jeg sa innledningsvis, det er mulighet til å stille spørsmål, men vi venter til panelsamtalen. Da sitter alle de 4
der og tar imot deres spørsmål som en del av den samtalen vi legger opp til. Men før det, da har vi ett innlegg til, og det rett og slett Sølvi Mausetagen fra Oslo Met, som skal komme og snakke om hvordan brukes kunnskapskilder I lærersamarbeidet. Hvis alt sammen går riktig nå, så fikk vi også den opp, og du har sånn utrolig avansert slide her I starten. Så med det gir jeg ordet til deg, og så skal du passe på akkurat som Siv, og liksom se rett imot den mikrofonen. For da hører også de på streamen. Vi har hatt en liten kontakt med folk som følger på stream. De hørte veldig godt nå. Du skal få låne den neste gang. Ja. Hei. Jeg skal da snakke om dette temaet, hvordan brukes kunnskapskilder I lærersamarbeid. Nå skal jeg knemme nok. Der? Ja. Men som et lite sånn oppslag til det, så tenkte jeg det å vise dere noe som ikke forskning, men som et resultat av en litt sånn... sånn miniundersøkelse som jeg gjorde på skolelederforbundet. Jeg og Øystein snakket på samme konferanse, skolelederforbundet. Og det jo riktig nok da over 200 skoleledere som har svart på dette da. Hvor de fikk tre påstander, som jo og alle disse påstandene, så betydningen av det jo understreket I forskning, som viktige faktorer I lærersamarbeid. Altså på skolen vår har vi gode strukturer, rutiner for samarbeid. På skolen vår utfordrer vi hverandre faglig på en positiv måte. Og på skolen vår bruker vi et felles forsknings- og erfaringsbasert kunnskapsgrunnlag. Man kan diskutere det med felles, men jeg har brukt den formuleringen fordi den også hentet fra overordnet del. Det sikkert noen som kjenner igjen den. Og jeg har også brukt den her oppgaven når jeg har vært en del ute på skoler og fått liksom, lærere til å vurdere de påstandene på en skala fra 1 til 5. Og det det samme mønstre som gjentar seg. Og det ikke så overraskende. Ikke sant? At man skårer ganske høyt på dette med at skolen har gode strukturer og rutiner for samarbeid. Det går igjen. Høy skår på det. Noe lavere på det som går på skolen, hvor utfordrer vi hverandre faglig på en positiv måte. Altså det mer sånn relasjonelle kommunikasjonen innenfor rammen av lærersamarbeid, altså I møtene. Og på skolen vår brukes vi et felles forsknings- og erfaringsbasert kunnskapsgrunnlag. Det skår liksom lavest. Ikke så veldig overraskende for så vidt, men interessant at det det samme mønster da, som går igjen. Så derfor, og dette finner vi også i forskningen, for så vidt at det ofte et stort fokus på hvordan organisere lærersamarbeid, altså betydningen av rutiner, og det kjenner dere sikkert til I praksis også, at man blir veldig opptatt av å finne tid, lage rutinen, sette det opp, som jo helt avgjørende for å få til utviklingsarbeid overhodet. Men vi snakker mindre om innholdet og om hvilken rolle kunnskapen vi bruker spiller I skoleutvikling. Det en slags påstand fra min side, da. Men det jo det det vi skal gå litt videre inn I. På denne korte tiden her da, tenkte jeg. Men da kan vi også stille spørsmål om hva slags kunnskap snakker vi om, hvordan skal vi forstå kunnskap I skolefeltet. Vi skal en liten runde innom det også. Litt rande teori, rett og slett. Og det vi skal rette oppmerksomheten mot egentlig en teori som utviklet av en filosof som heter Harald Grimen. Han snakket om at det som kjennetegner kunnskaps arbeidet, kan vi si, eller altså I profesjoner, det det at ulike elementer I profesjoners kunnskapsbase relatert til hverandre, fordi det den spesifikke og praktiske karakteren ved oppgaven som bestemmer hva slags kunnskapskilder som relevant å knytte sammen for å kunne løse oppgaven på best mulig måte. Det vil si det den oppgaven du skal løse som utgangspunktet ditt. Det kaller han å gjøre en praktisk syntese når du setter sammen ulike typer kunnskapskilder som du trenger. Og da vi jo inne I spørsmålet om skjønnsutøvelse, som også Anne-Elisabeth og Rutt brukte som begrep her. Man kan si at måten disse kunnskapskildene settes sammen på har betydning for den skjønnsutøvelsen som finner sted da.
I motsetningen til praktiske synteser vil for eksempel være en teoretisk syntese, hvor du står I en teori, og så utleder du direkte hva som skal skje som følge av det. Og det gjør vi veldig lite av de læreryrket, og også andre profesjoner. Så vi kan snakke om praktiske synteser, eller vi kan også snakke om integrasjon av ulike kunnskapskilder. Da kan man jo si at dette jo egentlig ganske praktisk teori, tenker jeg. Det noen sånne uttrykk som sier som ikke så praktisk som en god teori, og jeg tenker at den her kan falle inn I den kategorien. Grimen sin teori her om hvordan man jobber med kunnskap I profesjonene. Og når vi snakker om kunnskapskilder I lærerprofesjonen, så vil jo selvsagt erfaring være en viktig kilde. Teori, empirisk forskning, data fra type nasjonale prøver, elevundersøkelser, etc. Elevundersøkelsen. Det kan være informasjon fra foreldre, fra elever, etc. Ja. Så jeg tenkte nå at jeg skal vise et eksempel på en sånn praktisk syntese. Og det hvordan den liksom kan se ut. Og det I rammen av disse såkalte resultatmøtene, eller de kan for så vidt ta ulik navn sikkert på ulike skoler, og det kan hende det færre av de nå enn det bare var for noen år siden. Men tilbake I 2014, 15 og 16 så satt vi I et prosjekt om bruk av elevresultater på mange slike møter, hvor setupen var at skolen hadde fått resultater fra nasjonale prøver, og så satt man sammen for å diskutere hva man skulle gjøre med utgangspunkt I de resultatene. Det sikkert en del av dere som kjenner den type settinger, sånn at jeg liksom bare har rammen for møte, da, rett og slett. Og så, ja, altså en ting som slo oss, det skal jeg ikke snakke så mye om nå, men det var at fokuset gikk veldig fort I disse møtene på tiltak. Sant? Fordi på et vis så liksom problemet litt definert I resultatene allerede, så man brukte veldig lite tid I de møtene på å diskutere hva som var problemene, men gikk veldig rett til tiltakene. Og vi så også at de ofte var relativt kortsiktige I sin natur. Det var liksom færre, mer sånne grunnleggende, eller diskusjoner rundt mer sånne langsiktige endringer, mer grunnleggende endringer. Vi kan jo kanskje faktisk ta en runde på hva dere tror var det mest brukte tiltaket som kom opp I disse møtene. Lesekurs, det var den store vinneren av tiltak. men når vi da så nærmere på hva slags kunnskapskilder som ble brukt, og begynte faktisk å regne på det her, så fordelte liksom de kunnskapskildene vi brukte I denne analysen seg på den måten her. Fordi jeg tenker at det jo flere som har på en måte gjort arbeid på å finne frem ulike kunnskapskilder, og det med for eksempel, jeg tenker I forbindelse med arbeid med fagfornyelsen, så kunne det vært interessant å se ikke sant, på hvor ofte man refererte til læreplanen, for eksempel. Her har vi denne grå delen av kaka, den refererer jo til måten når man henviser til ulike typer data. Ikke sant? Altså når man henviser til for eksempel at vi må teste elevene mer, vi må finne ut mer. For eksempel, det et eksempel når man på en måte henviser til mer sånn datastatistikk som en kunnskapskilde. Eksempler på, altså det var jo mange av mye bruk av kunnskapskilden utprøvd erfaring og fagdidaktikk, som vi kalte den kategorien, ble mye brukt. Og eksempler på det kunne være at jeg prøvde ut et opplegg I norsk for et par måneder siden som fungerte veldig godt. Kanskje vi kan gjøre mer av det. På det med kontekstuell relasjonell kjennskap, så kunne eksempler være, det har vært noen utfordringer I elevgruppa I den klassen I det siste. Kanskje vi må på en måte også jobbe med det sosiale miljøet I den klassen. Og så har vi denne biten som vi har kalt forskning, da. Og det klart den litt utfordrende, for det jo på en måte en smal definisjon av forskning vi har brukt her, for det jo veldig mye som på en måte som integrert allerede I vår kunnskapsbase som kommer fra teori og forskning som du ikke henviser til direkte. Så her har vi på en måte, vi har en smal forståelse på den ene siden fordi vi har sett på eksplisitte henvisninger, men vi har også litt sånn biforståelse, for vi har også tatt inn henvisninger til det vi kaller for såkalt sånne brokers, sånn utdanningsdirektorat eller andre typer kilder.
som lite mer sånn I grenseland da. Men et eksempel kunne for eksempel være at en lærer sa, ja, men hva med det vi hørte fra lesesenteret når de var her på besøk om, undervisning I hel klasse, leseundervisning I hel klasse, hva tar vi med oss av det? Det kunne være eksempel på når man refererte til forskning. Og det som litt interessant med det jo at når vi så at det kom inn den type innspill fra et eller annet eksternt miljø, så dreide ofte diskusjonen noe. I motsetning til at man mer bygde liksom på hverandre, så dreide ofte diskusjonen til å bli litt mer grunnleggende, eller litt mer liksom stille spørsmål med det man liksom, som var litt mer sånn etablerte sannheter. Og det jo den betydningen som en viktig rolle som forskningen spiller innenfor rammen av lærersamarbeid, at det får en til å stille noen nye spørsmål. Og det trenger jo for så vidt ikke å være liksom, forskning, men det kan bare være liksom, noen begreper som fanger praksis på en noe annen måte enn at man på en måte bare I praksis og deler erfaringer. Så derfor det, tenker jeg, interessant å diskutere hva den på en måte, for det første liksom tilstedeværelsen av den kunnskapskilden, men ikke minst også hvorfor det viktig at den med? Hva det den gjør I disse møtene? Ja. En annen ting vi så, og litt direkte knyttet til det I de møtene, jo at det relativt også mye konsensusorientering, at det kan være utfordrende å utfordre hverandre faglig, eller vi kaller det mer som faglige kritiske diskusjoner. Og igjen litt sånn tilbake til betydningen av forskning eller ulike typer begreper, så kan de spille en rolle også I det å på en måte få til den type diskusjoner, fordi at man kanskje kan liksom utfordre hverandre på en noe annen måte enn å bare være personlig. Jeg tenkte jeg skulle dele et eksempel med dere, hvis vi har tid til det, Øystein. Det var en venn av meg som kom og sa... at jeg har litt utfordringer med han som underviser I matematikk på trinnet. Fordi jeg synes det litt vanskelig. Altså, det mange av elevene faller av før egentlig timen har begynt. Der, ja. Og jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre med det, for jeg synes det vanskelig å ta det opp. Og så tilfeldigvis da, så jeg med I et prosjekt der hvor det mange matematikkdidaktikere. Så jeg hadde plukket opp liksom, at det var en del ny forskning som viste liksom, at hvis man bare legger eller sånn enkelt grep som å legge terskelen veldig lavt. Altså at de første oppgavene du gjør da, I en matematikktime bør ligge der at alle elevene mestrer de første oppgavene I en time, eller det første man gjør da. Så sa jeg det et eller annet, kanskje du kan... ta den inngangen og si at du har hørt om den forskningen. Og så møtte han etter en liten stund, spurte jeg hvordan gikk det. Sånn, jeg prøvde det, og det gikk. Da turte jeg å gjøre det, og det fungerte. For da hadde du på en måte en litt annen inngang enn å bare liksom gå direkte liksom, og snakke om det du gjør I matematikkundervisning. Ja. Så lite eksempler på den rollen forskning, men kanskje ikke alltid bare forskning, kanskje, eller kanskje også bare liksom noen mer noen analytiske begreper altså kan gjøre en, spille en rolle inn I den type sammenhenger. Ja. Dette tror jeg skal gå ganske fort videre fra, men det liksom bare for å vise også eksempler på sånne praktiske synteser, at vi bruker mange typer kunnskapskilder som oftest I arbeidet vårt som lærere. Kollegaer en viktig kunnskapskilde, det viser mye forskning. Det som vi kan kalle for sånne research brokers spiller jo I økende grad en betydning I lærersamarbeid, altså den type aktører som oversetter forskning, eller det kan også være på en måte forskning som formidles I en litt annen form. Jeg tenker mye av det arbeidet som skjer innenfor partnerskap, rett og slett, mellom universitet og høyskoler og skolene, kan også på en måte falle litt inn I den kategorien. Sånn, da skal jeg prøve å oppsummere. For jeg tenker at for det første så det jo sånn at flere kunnskapskilder gjør ikke nødvendigvis kunnskapsarbeidet som foregår I skolen noe enklere. Men fordi det representerer stor grad av kompleksitet, man skal sette disse kunnskapskildene sammen. Men sannsynligvis så gjør det jo at både beslutningsgrunnlaget og beslutningene blir bedre med det, med at man har flere kunnskapskilder tilgjengelig, men mer krevende.
også det med dette med liksom integrasjon av kunnskapskilder og hvordan man jobber med disse i samspill gir jo også et stort potensial for utvikling, tenker jeg. Og også som jeg har vært inne på, at det kan være viktig for både validering, altså det kan styrke skjønnsutøvelsen, og også for, liksom, for utfordring, det å utfordre hverandre og stimulere et sånt faglig kritiske diskusjoner. Og så tenker jeg sånn, avslutningsvis, så tenkte jeg at det vi, i det bildet her da, så er det også liksom viktig å snakke om betydningen av den individuelle kompetansen. Ikke sant? Vi snakker veldig mye om at dette selvsagt må foregå i fellesskap. Men det er jo også avhengig av den individuelle kompetanse og liksom påfyll av den individuelle kompetansen. Altså betydningen av etter- og videreutdanning for eksempel. Betydningen av å være i kontakt med forskningen og sånt, for å bringe det her nye inn i lærersamarbeid eller profesjonsfellesskap. Ja, så da tror jeg, vet jeg ikke hvordan jeg er på tiden, Øystein, men jeg ville bare ett minutt da, kjempebra, for da kan jeg reklamere for det nye prosjektet vårt, som, der vi skal se videre på, eller se på rett og slett liksom bruk av forskning, det høres litt instrumentelt ut, men det er litt instrumentelt også, for da kan det være litt, da vi fikk i hvert fall penger til prosjektet da, til å forske på det. Nei, det er ganske tverrfaglig stort prosjekt, vi gjør både en filosofisk undersøkelse, og hvordan man liksom ser på hvordan man kan forstå bruk av forskning i lærerarbeid i utdanningsfeltet, og der har vi tre filosofer faktisk nå, som sitter og jobber med den type spørsmål, og som egentlig tar litt arbeidet til Grimen videre. Vi har historikere som sitter og ser på det her i et historisk perspektiv, ser på seg lærerutdanningen i Norge fra 1930-tallet frem til i dag. Men ikke minst så gjør vi empiriske undersøkelser i dag, både kvantitative og kvalitative, og vi skal faktisk gjøre en spørreundersøkelse som ble gjort i 2008, skal vi gjennomføre på nytt nå. Det tenker vi er ganske spennende, for det er en periode hvor det har skjedd mye reformer og skjedd mye i skolen, så vi har liksom de samme liksom, spørsmålene, og den skal vi sende ut nå i løpet av de neste ukene. Det er ganske mange skoler, så jeg vil liksom bare reklamere litt for den avslutningsvis, og hvis liksom du som skoleleder får den, så håper vi dere sender den videre til lærerne, og at lærerne, at dere svarer på den, for det gir et fint grunnlag, tenker vi, for å se på både hvordan det ser ut i dag, men ikke minst også kunne si noe om utvikling over tid på akkurat det området. Tusen takk. Vi har hørt fire ulike innlegg. Og de har på mange måter prøvd å fokusere på det som vi er særlig opptatt av, nemlig hvordan tidsstruktureringen gjør noe med utviklingsarbeidet, og hva slags type kunnskap som det blir spilt på. Og jeg har lyst til å gå tilbake til deres innlegg først, Ruth og Anne-Elisabeth. Når dere nå er i gang, og du sier vi har bare noen tentative analyser og sånne ting, men dere har vært i skolen kjempelenge, og dere kjenner skolen, og dere kjenner skolen slik den var, og så er dere nå ute blant skoleledere i det nye prosjektet deres. Hva er liksom den umiddelbare følelsen av at har endret seg i skolen når det gjelder måten man driver utviklingsarbeid på? Og dere skal ikke på en måte senere bli tatt på at dere har sagt at dere har funnet på det, men det er lov å uttale seg som forsker, og si liksom, dette her ble jeg litt overrasket over. Oi, gjør du det? Vil du begynne, ut? Ja, det som overrasker meg er kanskje det komplekse. Veldig komplekse systemer, og at det jobbes fra alle kanter og på tvers av virksomheter. Det grunnen det som overrasker meg. At det såpass avansert og så krevende og kvalitetssikre at dette ble et godt arbeid. Altså, jeg ser at det krever mye. Og det faktisk vanskelig for oss å komme utenfra og få tak i. Vi må spørre ganske mye for å forstå hva det de driver med, hvor og hva kaller det. Alt kalles forskjellig. Dere kaller også disse, alt har forskjellige begreper. Mm. Ulike arenene. Og at det mye mer, masse dilemmasituasjoner selvsagt. Masse avveininger som må gjøres. Så det komplekst. Vanskelig å drive. Vil du legge til noe, Anne-Elisabeth? Da må du slå. Ja, gjerne. Det som slår meg er at
Rutt nevnte kvalitetsdiskusjon. Siden jeg var skoleleder, så er det i større grad snakk om disse spenningene mellom skolebasert vurdering og skolebasert utvikling. Så jeg ser at det er noen spenninger der på at vi skal jobbe med overordnet del, de todelte perspektivet på skole, det todelte formålet, både danning og utdanning, men hva skal måles? Jeg ser at det med rapportering og altså kvalitetsdiskusjonen i lys av å skulle måtte prestere, synes jeg er tydeligere. Da har jeg lyst til å spille ordet videre til Siv, for at du hadde jo en sånn utrolig fin tidslinje over faktisk 15 år. Hvis du liksom skulle si det på en litt annen måte, hva du synes har endret seg når du setter deg ned med dine kollegaer, og ikke bare tenker, ok, hva skal vi gjøre neste uke, men liksom, hva er det vi ønsker å forbedre, da, hvis det går an å si det? Går det an å si det med noen stikkord? Skal vi se. Altså bare akkurat det som ble snakket om nå, jeg bare hadde et lite innspill der. For det jeg tenker på da, det er med utviklingsarbeid, er at det tidligere var preget veldig av at enkeltlærere ble sendt på kurs, og at de fikk hevet sin kompetanse. Mens at nå så er det mye mer kollektivt, da, kollektive løft, og det er en mye bedre utviklet delingskultur da. Og det er det jeg tenkte når du sa det du sa. Når det gjelder det, ditt andre spørsmål, skal du gjenta det kanskje? Ja, men det var egentlig at du gjenforteller historien over tid, og nå sier du jo selvfølgelig det der at dere ser på det på en annen måte. Men er det også noe med selve tiden, altså hva det er satt av tid, hvordan tiden brukes? Ja, altså tiden er jo på en måte gitt, så det er ikke så mye å gå på der, og det er jo, jeg tenker at ledergrupper gjerne skulle ønske mye mer tid, men at det går ikke med de planene vi har da. Så det er jo å omstrukturere, ikke sant, og vi er jo da i en utvikling der. Men jeg har også tenkt på det med innholdet i teammøtene, da. Altså hvordan få til et effektivt team. Og det har jeg alltid savnet, å få noen som er gode på team til å liksom si hvor er gevinsten hen, hva kan vi hente inn, og liksom få det effektivt nok. Og på, i og med at vi på Frong da fikk veldig sånn carte blanche, det var ingen fra ledelsen som la seg bort i hvordan vi drev det, så har vi et vell av forskjellige måter å drive teammøtene på vår skole, og så er det litt sånn vanntette skott mellom, sånn at vi får ikke delt, ikke sant, så vi på realfag har vår måte å ha team på, og tradisjonelt så har vi vært ekstremt på driftsbaggen og organisering, og det er fordi at vi har labber, og vi skal liksom, ja, nå skal du være på labben fra 9 til 10, og jeg fra 10 til 11, ikke sant? Det er så mye sånne elementer. Men selvfølgelig, det er, vi har også fagteam som er mer utviklingsbasert, da, hvor deltakerne da kommer med en eller annen forskningsrapport de har lest, eller vært på noe som de har hørt, som de bringer inn og diskuterer, da. Så, ja. Vi skal komme tilbake til dette med kunnskap. Jeg har lyst til at de som nå eventuelt har noen spørsmål fra stalen, kan stille de på disse tre K-ene som jeg egentlig har notert meg først. Altså, du nevner høy kompleksitet, mye større krav og fokus på kvalitet i arbeidet, og så denne K-en som blir en overgang til Sølvi etterpå, nemlig kunnskapsarbeid og lærernes kunnskapsarbeid og rammesetting av det knyttet til den tiden som stadigvæk ikke strekker til, som Siv er inne på. Men er det noen som har noen spørsmål på en måte til dette med organiseringen, endringen, kompleksiteten i ledergruppa og sånne ting innledningsvis, så kan vi gjerne ta det nå. Nei? Da går jeg videre. For den siste K-en er allerede
informert på en måte, og du hadde en ganske fin kake og la den stå oppe litt lenger, slik at det var mulig å gjøre litt hoderegning. Den erfaringsbaserte delen, og også den sånn relevante delen, knyttet til liksom, at man mener at dette er en type kunnskap som er relevant da, for saken. Det tror jeg la sammen til å bli 65%, og så var det en sånn bittelitt kakestykke oppe i hjørnet, forskning, 8%. Altså, hva er statusen for forskning i ulike typer utviklingsarbeid som kunnskapsform i skolen, Sølvi? Ja, altså først så vil jeg kanskje gjenta det som jeg også nevnte i sted, ikke sant? At når man liksom tar ut en sånn kakediagram, så er jo det, da har vi jo på en måte kun sett på når er det vi hører eksplisitte referanser til forskning. Og det er klart at veldig mye av det som ligger i de andre kakestykkene, det er jo også bygget på forskning. Det kan være liksom teori, empirisk forskning man har møtt i lærerutdanningen, eller etter- og videreutdanning, etc., som på en måte er liksom integrert allerede, da, på en eller annen måte. Så det tenker jeg er liksom viktig å fremheve. Men jeg tenker, så det er veldig interessant å høre det som Siv sier, blant annet, ikke sant? Om at noen kommer med forskningsartikkel, eller jeg tror det har skjedd veldig, dette er jo noe jeg tror da, men at det er jo sannsynlig at det har skjedd en del i senere årene, både som følge av etter- og videreutdanning, mer forskningsbasert lærerutdanning, og ikke minst mer partnerskapsrelasjoner og mer møte med forskning i ulike ja, former, da, hvis man kan kalle det det. Så, men dette er hva jeg sier tror, og vi trenger mer kunnskap om det, tenker jeg. Hvis vi skal holde litt fram på dette med kunnskap, så går vi tilbake til dere som både ser på det fra et skolelederperspektiv, men også har opplevd det som lærer. Har det endret seg måten man argumenterer på? Du hadde jo en sånn oversikt over liksom måter man snakker sammen på som lærer når man har kunnskapsformer, men liksom, når man har utviklingstid, da, for å begynne med det jeg sier, sant? Snakker man på en annen måte? Dette, jeg vet det er et vanskelig spørsmål. Men sant, du har vært med lenge i gamet, sant? Mange, mange år. Håndterer man dette på en annen måte? Ja, det er veldig vanskelig å svare på. Men hvis jeg bruker meg selv da, som eksempel, så har det jo vært en veldig stor utvikling der. Når jeg tenker tilbake når jeg begynte. Så ja. Men kan jeg også da legge til at da har jo du sittet og fått det ene år med erfaring etter det andre. Men når du da møter nye kollegaer som kommer ganske sånn nytt, er de annerledes nå enn de nye kollegaene du møtte for 10 år siden? Hva er det store individuelle forskjeller, det vet jeg. Så man kan ikke liksom si at det er avtrykket fra utdanningen alene. Det er jeg fullstendig klar over. Men liksom, kommer man til skolen nå med en ryggsekk som er litt annerledes enn før, når vi tenker kunnskapsform? Det tror jeg ikke jeg tør å si ja på. For som du sier, det er så stor variasjon, ikke sant? Så det er fra enkelt person til enkelt person, så... Jeg kan ikke si at jeg ser det. Nei da. Og nå er det ganske nylig, sant, at det er 5-årig løp som er standard. Nå har det for så vidt vært en 5-årig løp lenge for lektor. Vil du legge til noe der? Jeg synes jeg så det på det, Anne Wislett. Og så igjen, det er rom for spørsmål også på dette området. Kunnskap er vi inne på. Når du først er inne på dette med hvordan var det før? Ja. Hvordan er det nå, så må jeg jo se nåtida mer i lys av erfaring som forsker. Men jeg synes jo, da jeg var rektor i 2012, så var det mye, mye strukturelle oppgaver. Svare på når skal vi gjøre det, og når skal vi gjøre sånn, når skal skidagen være, og hvem skal vi evaluere den. Jeg snakker litt store bokstaver, men det var ikke sånn at jeg leste da... læreplanverket, og så at jeg som leder har ansvar for å lede lærernes læring.
Så dette at man lærernes lærer, eller at ledergruppa kanskje det, har kanskje fått en ny dimensjon, at man at det i hvert fall inviteres til pedagogisk ledelse, og ikke fullt så mye administrativ ledelse som jeg synes jeg foretok. Det var jo alt fra å heise flagget på 17. mai og kjøre elever hjem. Så, da, så jeg synes ledelse jo på mange måter profesjonalisert, men igjen så Skole-Norge veldig stort, og vi vet at ledere eller rektorer på små skoler har alle oppgaver, de har ikke engang kontormedarbeidere. Men jeg vil også si noe med dette med dette med at det står spesifikt i fagfornyelsen at skolens ledelse har ansvar for. Og det kan jo være en ledergruppe. Det står ikke rektor har ansvar for å lede lærernes profesjonelle fellesskap eller lærernes profesjonsutvikling. Dette begrepet brukes på ulike måter. Og da er det jo interessant å se om disse møtene, disse lærende møtene og disse ulike systemene, om det da er profesjonelt samarbeid eller om det er profesjonene som samarbeider. Og det har vi en doktorgrad fra Tronsmo som har også stilt, som jeg synes er interessant å lese. Mm. Anbefaler det av forskning, så er det noe å invitere til meningsdanningen og debattene i om samarbeidet er profesjonelt. Eller om, ja. Og det helt i orden med referanser på faglige frokoster, særlig når referansen sitter i rommet. Det veldig bra. Vi har mulighet for spørsmål her på dette delen. Jeg har ett tema igjen som jeg skal ta opp, og vi har cirka 10 minutter igjen. Berit Karseth, du skal selvfølgelig få mikrofonen. Ha den tett inntil. Det var interessant det du sa, Sølvi. Står den på? Ja, den skal gjøre det, men... Med perspektiveringen av hva gjør vi når vi putter disse distinksjonene, altså på kunnskapen og lager klare tydelige distinksjoner, hvor godt det klær vår tid rundt forståelse av perspektivering og kunnskap. Så jeg tror vi har kanskje en vei å gå. Å gi et bilde på dynamikken. Hvor du var inne på noe, ikke sant? Med disse kunnskapsmediererne, eller de som går i de situasjonene, og hvordan da kunnskapsmediererne. Så har jeg lyst til, kan jeg få lov til mens jeg har ord og tar. Det Siv sa, som jeg synes er en utrolig interessant eksemplifisering for hva som faktisk får betydning i og blir betydningsfullt for hvordan vi på valget vi tar når det gjelder organisering på fraværsgrensa. Det et utrolig eksempel på det vi står i også på utdanningsfeltet, så kan vi se om disse tingene som har betydning for hva som når vi skal tolke Elisabeth snakket om sammenslåing og den ligger jo i det vi setter opp på noen verdier. Det utrolig interessant. For meg var det til og med det av betydning. Både altså dette med fylkesammenslåinger, og ikke minst hvordan fraværsgrensa spiller inn. Bare dra den øverste knappen ned, og så skal vi se over disse mikrofonene til neste gang. Men jeg bare gjentok hovedpunktene dine for de som følger oss på stream. Jeg vet ikke om du vil kommentere det, Sølvi, sånn raskt. Ja, nei, det jo bare veldig enig i det, og det jo forhåpentligvis noe av det vi kanskje kommer litt, som vi ønsker å komme litt nærmere i det prosjektet, for blant annet det implisitt, ikke sant? Vi prøver å bruke noen metoder som kanskje gjør at vi kommer nærmere det, og ikke minst liksom hvordan denne, ja, det, altså betydningen av ulike aktører for eksempel i den sammenhengen og sånn. Så akkurat det bildet som jeg viste her jo på en måte liksom en måte bare å liksom visualisere det på med alle de utfordringer som ligger til det. Men jeg helt enig at vi trenger mye mer kunnskap om ja, både hvordan det foregår, men ikke minst forstå det her mer implisitte, tenker jeg. Mm. Se som du også vil kommentere det, Rutt. Jeg har bare lyst til å kommentere i forhold til nå er det veldig mange skoleledere som har noe utdanning på spisskompetanse på det å lede skoler. Og da kan vi se innimellom at
What strikes you är bland annat också att en del snackar verkligen med begreper. Alltså de snackar inte bara ett vardagsspråk, de aktiverar naturligt det de har jobbat med, så vi vet de har jobbat med på studierna. Så, men där kan det också bli ganska stor skillnad. Så att när vi går in och triggar processer så är det för att få upp en del med hjälp av teori bland annat och begreper. Men de brukar det också aktivt själv. Så det är intressant, men där kan det vara stor skillnad i Norge på akkurat det. Men jag tänker vi får mer av det ju högre utbildning vi har. Men det kan inte ta för gitt då, att man aktiverar det man hade på campus på ett ställe och aktiverar det som en resurs i dagliga arbete för att bättre gå på glasstaket av skolans praxis och förstå bättre vad som sker. Och detta med begreper och att varje skola liksom har sin egen svära vifte av lokala begreper som de brukar och som ganska specifikt självklart internt där ger mening om både den tiden där och den typen kunskap och sånting, det är ett jättestort tema och det gäller väldigt många områden också, inte minst det område jag ser mest på digitalisering, hvor man brukar begrepp i hytt och där. Vad det säger om ett fält är ju också en stor diskussion, alltså hvis flygledare i tårn på Gardermoen hade brukt begrepp som man gör i skolan, så hade det inte jag turt att sätta mig ett flyg för att säga så. Vi ska gå till det sista tema och det är tid. Och Siv var så vitt inne på det. Pirka bort det, ja det är ju bara sån att det är den tiden vi har. Nu kommer öppningsfrågor och du ska få en snabb kommentar på alla sammen. Nu snackar till dig som skrivande tänkande människor. Utvecklingsarbetande forskare sker ju på måte ofta i ganska tunga processer med att sitta och skriva. Så nu ska du få följande uppgave. Först så ska du ha 5 timmar med undervisning i 3 olika klasser. Och klockan 13:45 ska du sätta dig ner och skriva på den artikeln där du må leverera. Sølvi, är det en bra sits? Jag ska svara att hvis jag kan sätta mig på en kafé ett eller annat sted så kanske det är en bra sits. Okej. Okay. Alene och tänka lite högt. Ja, alene och tänka lite. Ja, nej men det är väl inte det. Jag har ju också jobbat som lärare själv en tillbaka tid. Jag husker ju väldigt gott den settingen själv. Den kan du nästan uppleva som liksom kroppsligt tror jag. Faktiskt. Men jag tänker det är väldigt betimliga spörsmål att ställa och jag tänker att det är god grund att se på hur man organiserar det här på andra måter. Bara tänkte ge ett exempel från ett projekt som jag jobbar på nu. Och jag liksom har skolledare, ett par skolledare som snackar om hur de sätter, alltså de på något sätt brukar ganska mycket tid till och det hörs nästan som de sätter ner såna task forces allt på sig, men alltså liksom hvis det är en tematik de jobbar på då, så verkar det som de har en ganska viktig roll för att liksom rydda undan så att de skaffer tid till en grupp och jobba samman. Och det kan vara på helt andra tidspunkter än 13:45 på onsdagar, men det kan vara från morgonen för exempel för att de ska jobba med ett ganska sånt specifikt rättat utvecklingsarbete. Ja, för exempel innan hvor det är en lärarspecialist för exempel som driver det arbete med någon andra och det är såna typ ting som är lite intressant att diskutera då och se och liksom att i alla fall ja, att det är liksom någon såna historier hvor de i alla fall blir framställd som ganska någon succéhistorier då. Tänka annorlunda runt en måte, vart tänka annorlunda runt det. Godt poäng. Och du är mitt i det, Siv. Hver eneste uke. Alltså hur känns det bara sån rent konkret när är tiden där det samlas? Och klockslett. Ja, det på vår skola så är det tisdag eftermiddag och torsdag eftermiddag. Klockan ska vi se. Det är väl 14:30. Ja. Vi har en infoökt från 14 till 14:30. Ja. Och så är det då utvecklingsarbete på tampen av dagen där. Ja, det på tampen av dagen där, ja. Ja, exakt. Ja. Då är vi höje efter att ha varit samman med elever och det tar lite tid att lande. Ja. Och det att liksom skruva av umiddelbart, det är väldigt krävande. Ja. Så, men jag vet att vi har ju varit för exempel på globala gymnasiet i Stockholm, hvor där har de alltid den utvecklingstiden på morgon. Och så får eleverna lov att komma lite
senere på dagen. Jeg synes det en glimrende idé. Anne-Lisbeth, har du lyst til å kommentere kort, og så skal jeg snu til den siste kommentaren dere skal få lov. Vi har jo dette erfaring fra dette både som forskere og I praksis, det at det må fram mye mat og melk og yoghurt klokka til tre for at disse lærerne skal orke å begynne å tenke utvikling. Ja. Hvis min refleksjon da i vår forskning hvordan kan man skape motivasjon for det, og hvorfor skjes det på som separat fra de timene vi hadde nettopp? Og det handler da også om å anerkjenne kanskje å identifisere individuell læring I det kollektive, nå som dette kollektive får veldig stor plass I fagfornyelsen. Så, og de vi har funnet på sier at ja, vi som kan møtes om morgenen, da lærerne friske opplagt og kan gå inn I diskusjoner som handler om overordnet del og danning og utdanning, men ikke så lett klokka tre når det på tampen. Men det det skoleruta, skolebussene som avgjør rundt om I Skole-Norge. Så dette har jeg som rektor prøvd. Vi må rett og slett ta det opp med busselskapene. Ja. Ja. Ja, for de skal først levere elever nord I bygda, og så sør I bygda etterpå. Ja. Så da går ikke det. Da går ikke det, nei. Kan sende vi har jo noen tusen ledige sparkesykler I Oslo, så kan du sende de til på nye transportmåter. Vel, det var en spøk, og det håper jeg tillatte, for nå det bare 5 minutter igjen. Jeg skal peke på overskriften over seg, sant? Fordi at dette har vi snakket mye om I FIX. Vi opplever at det såpass høy kompleksitet I det nye læreplanverket, at når vi da på skoler og prøver å bidra på prosesser, sitter ganske mye skoleledernettverkene rundt omkring kommuner, prøver å lytte ut hvordan denne tiden organisert, Og selvfølgelig har vi hatt mye støy I maskineriet nå I nesten 20 måneder. Men det klart at nå, I det skoleåret vi står I, så må vi tenke litt nytt. Fordi at det nok fremdeles ganske mye arbeid å gjøre. Og hvis vi får til et godt arbeid med LK20, så kan man også jobbe med tematikker som viktige for den skolen, hvis man har en god rigg. Og da jo vi inne kanskje på det som elefanten I rommet. Hva rammene for tiden? Og I hvilken grad vil vi nå ha en større andel lærere som vil tenke at de kan tilbringe mer tid på skolen? Uten å nevne ordet som elefantens navn. Har du noen ideer? Vil du begynne, Siv? Vil du tenke høyt? altså hva ville du ha fått med dine kollegaer på hvis du skulle gjort det litt annerledes du sa jo du lengtet etter å egentlig ha denne tiden sånn som de hadde på dette gymnasiet I Stockholm men hva skal til nå du på Frang videregående skole så jeg vet ikke akkurat liksom hvor bussleveringen der men nei det jo en bussproblematikk der også vi har jo nesten blitt en utkant skole ikke sant I Drøbak fordi vi ikke har toglinje så Det det absolutt viktig poeng. Men det inntaket som har vært I år, så har det jo, det jo nesten alt som kan krype og gå av 16-åringer I Frang som har kommet inn på Frang. Da. Sånn sett så det jo ikke så krevende egentlig. Da kunne vi nok ha gjort noen sånne omstruktureringer nå. At utviklingstid på morgen. Vi skal få et spørsmål fra salen, eller kanskje det til og med et godt forslag. Da prøver jeg også den mikrofonen her. Ta den tett inntil, så skal vi se om virker. Ann Mikkelsen fra Sandvika prøver meg med litt på godt forslag. For at jeg Bruk lærstemmen. Jeg sier at det sånn torsdag og tirsdag ettermiddag, vi har det samme på Sandvika, men Vi har altså, hvis du egentlig som leder mener at dette veldig viktig for organisasjonen, så må du sette av tid og ressurser til å jobbe godt med det. Og det koster penger, det koster tid og det koster vikarer, men det gir signal til lærerne at dette her mener vi veldig viktig. Vi har prøvd oss på samvittighet med en sånn ressursgruppe med en fra hvert fagmiljø. Og på onsdag hadde vi en hel dag hvor vi satt og så på dette med profesjonsfellesskapet og forsket på egen undervisning og hvilke områder vi hadde lyst til å jobbe med I løpet av dette året her når det gjelder fagfornyelsen, ikke sant? Vurdering for lærelyst, det mange spennende ting å ta tak I. Da må man sette av godt med tid og vise at man prioriterer det. For øvrig så fortsatt vi med fagdager og det går.
Og da skal jeg bare gjenta veldig kort, sant? Altså ha en ressursgruppe som får en hel dag, og dette var fra Sandvika videregående skole. Vi på tid, men vi ikke ferdig med tema. Og nå har jeg på en måte spilt opp til den siste delen, fordi at bak dere nå så vil det være slider, og neste gang så har vi webinar 22. november, og vi har faglig frokost 26. november. Altså igjen i samme uka, webinar først, og da tror jeg kanskje, for da har vi fått små ideer på hvordan man kan gjøre det. Jeg var på en skole her i forgårs, og de hadde brukt da som en ordspill, sant, LK20-minutteren. Altså de hadde en 20-minutters bolk, hvor de tok opp LK20. Ganske fast. Det var ikke så dumt, synes jeg. Og så skal jeg ta det andre ytterpunktet. Jeg var på en skole og skulle ha alle lærerne på den ungdomsskolen. Klokka 13:40. Du har en skoleleder som ikke har kaffe, ikke twist, ikke frukt, ikke yoghurt, 6 lærere syke, svært auditorium, 1/3 fullt. 1 time og 50 minutter, vær så god. Det er klart det ikke så innmari lett å fylle den tiden. Så gjør man masse gruppearbeid og prøver, men det et eller annet med den strukturen og den skoledagen, hvor man både skal være i klasserommet med elevene, og man skal utvikle profesjonsfellesskapet i fellesskap. Det en krevende øvelse. Og vi håper jo at vi kan komme tilbake til det, og se hva slags rammer som finnes, og hva slags gode ideer vi kan komme opp med. Ideene, kanskje først og fremst, fra praksis på webinaret på mandagen, og så altså faglig frokost i dette rommet igjen, 26. november. Da tror vi også at vi har med en person som vil være svært interessant å høre på tanke på de lange linjene opp mot fagfornyelsen. Og med det så takker jeg for oppmerksomheten. Det har vært utrolig fint med denne gjennomkjøringen, både av rommet, konseptet og ikke minst se folken. Tusen takk for at dere kom.